before I left, I took a box of Dwight's stationery. So from time to time, I send Dwight faxes from himself, from the future. Dwight, at 8 a.m. today, someone poisons the coffee. Do not drink the coffee. More instructions will follow. Cordially, future Dwight. Vi avbryter programmet dessverre for å melde om at sentrale medlemmer I den største narkobanden I Norge har blitt tatt I razzia. Razziaen tok plass ved et gammelt militæranlegg på østsiden I Fredrikstad. Og på telefon med oss har vi overbetjent Nils Johansen fra de særskilte etterforskningsorganene. Vi kan faktisk bekrefte at det sentrale medlemmer fra narkobanden som blitt tatt hånd om I razziaen. Og det ene medlemmet lider av livstruende skuddskader og lagt inn på sykehus, mens det andre medlemmet sitter nå I varetekt og venter på avhør. Hei, kom igjen da. Skynd dere, vi har dårlig tid. Tidig, ja, det blir forsinket. Og noen andre jeg måtte ta. Ja, jeg skjønner. Har du ting, eller? Hvordan var det? Det ikke noen penger, jo. Hey! Where is not? What?
jeg trodde vi kunne stole på dere, ja. Legg ned det jævla våpenet, jeg har ikke tid til det her nå. Alle pengene etter deg, det alt mye aktivitet der. Vi kan ikke fullføre handelen her. Vi kontakter dere I morgen, det greit, eller? Ja. Fuck! Det går bra, greit. Ha det. Vakter klokka 12. Vind 0,4 meter I sekundet. Vi tar den på 3. Ja, greit. Ja, så over til annen type kriminalitet, David, der hvor vi ser at Liverpool på vei til å rane Manchester United for 3 poeng hjemme på banen til United Old Trafford.